Takk, president. Når det er alvor, viser Stortinget seg fra sin beste side. Innstillingen fra komiteen er enstemmig, også der den går lengre enn regjeringen. For eksempel ved å utvide bestillingen av ubåter fra 5 til 6, og ved å vedta ytterligere et luftvernsystem til beskyttelse av Østlandsområdet. Regjeringen skal ha ros for at den har levert en langtidsplan som et godt grunnlag for en reell drøftelse med hele Stortinget. Vi burde overveie å arbeide mer etter de linjer. Det er også interessant at komiteen foreslår for oss at det innføres en ny ordning med årlig rapportering om hvordan planen blir til virkelighet. Jeg viser til romertallsvedtak 14 som beskriver dette nærmere. En gjennomføringsmelding burde overveies også for de fleste andre store investeringsprosjekter Stortinget vedtar. I dette tilfellet vil det også være nyttig å minne Stortinget selv om hva det er vedtatt, og innskjerpe bevisstheten om forlikets innhold. President, er det nå slik at forsvarsplanen etter dette er blitt et tverrpolitisk felleseie som holder gjennom de tre kommende stortingsvalg? Et stortingsvedtak er ikke mer holdbart enn at det står til det blir endret. Vi har visse historiske erfaringer for at partiene ikke vil føle seg mer bundet senere enn de finner politisk nyttig på det aktuelle tidspunkt. Det er derfor all grunn for forsvarsinteresserte velgere å holde seg orientert, ikke bare om planens gjennomføring, men også hva partiene og senere representanter viser av vilje til å stå fast på enigheten om 3, om 7, eller 10 år. Og særlig vil det jo være en øvelse i forbindelse med det årlige budsjettet, hvor realitetene kommer til uttrykk. Så der må flere være villige til å yte noe. President, vi må ikke glemme at i et langt kortere løp avhenger Norges og våre nabolands sikkerhet mot militær aggresjon, rett og slett av utfallet på slagmarken i Ukraina, av hvordan det går med Russlands overfall på Ukraina. Utenom denne planen gjelder det ikke bare hvordan Ukraina kan overleve som stat, men rett og slett vinne krigen. Det er et viktig poeng når komitélederen påpeker at Norge nå er det eneste landet i det nordisk-baltiske kjerneområdet som står utenfor EU. Dermed står vi også utenfor viktige deler av sikkerhets- og beredskapsarbeidet som ligger like utenfor det militære området. Men også på et område hvor NATO har definert et nytt militært domene, nemlig cyberspace, utvikles et EU-samarbeid som vi altså ikke i alle deler nødvendigvis står innenfor, uten at vi arbeider hardt for det. Min avsluttende poeng her må være at også fullt medlemskap vil ha trygget Norge ytterligere.